Mette og Marianne planlegger fagsamtale i samfunnsfag. Vi må nesten dele de i fire, vel, for vi klarer ikke mer enn en sånn 10-11 omgangen, tror jeg. Nei. Elevene skal diskutere begrepene levestandard og livskvalitet. En fagsamtale er en muntlig vurderingsform der vi ber elevene å forberede seg på ett eller flere temaer knyttet til kompetansemål i faget. Og da har vi utviklet spesielle kriterier knyttet til akkurat den vurderingsformen. Mange er kanskje i starten mest opptatt av sin egen karakter og veldig fokus på det å få den karakteren. Men så hvis de faktisk begynner å skjønne at det at jeg bruker de kriteriene og bruker de tilbakemeldingene jeg får, det gjør at jeg kan få bedre karakter. Det at jeg kan lære mer, så blir det mer interessert. Så vi må hele tiden diskutere og forklare og sjekke ut at elevene er med på det vi vurderer dem etter. Det står jo ikke ofte sånn at du må kunne det og det årstallet. Det står jo ikke i kriteriene, men det står hva det er du må kunne gjøre og hvordan du må kunne snakke og det og det og det. Så det er jo bare å mimre litt tilbake på ungdomsskolen. Da var det flere oppgaver der man følte at man hadde full kontroll, trodde man var på en sekser, følte at yes, dette klarte jeg. Så når du får tilbake karakteren, og så ligger du på noen 4-, det er ekstremt demotiverende. Og da kan du, hvis du vet at det her er egentlig noe som jeg ikke er så god på, da kan du fokusere veldig mye på det, og så heller ta litt lettere på ting du faktisk kan fra før, sånn at du faktisk kan komme deg opp på en 5- eller 6-er. Tiden er inne for fagsamtale. Mette observerer og noterer. Marianne er ordstyrer. Jeg vil at vi nå skal snakke litt om hva er det egentlig de begrepene betyr, levestandard og livskvalitet, og er det noe sammenheng mellom dem? Hva tenker dere om det? Askel? Ja, jeg leste at lykke, det er det å mestre en vanskelig utfordring. Livskvalitet, det går ikke på hva man har, men hva man føler man er og hvordan det er. Mennesker har jobbet i årtusener, millioner, for å overleve, men også for den, for å få lykken da, livskvaliteten. Jeg synes det å ha fagsamtale er veldig ålreit, med tanke på å få vist den kunnskapen man har. For eksempel på en prøve, når jeg sitter og skriver, så er det fort at jeg kan glemme noe. Men når jeg da har klassekameratene mine rundt meg, som også skal vise det de kan, så kan vi liksom kaste litt ballen mellom oss da. Så hvis det er noe jeg har glemt, så sier kanskje kameraten min noe, så kommer jeg på da mer som jeg egentlig kan, som jeg da kan rekke opp hånden og ta en replikk og fortelle om det jeg kan. Men man ser allikevel på statistikk at mennesker er ikke like lykkelige som man var for 80 år siden, at man har... Det er utfordring å få en vurdering i en sånn samtale rettferdig for alle, eller at du ser alle da. Fordi du skal både lede samtalen og følge med på hva som blir sagt. Nå hadde jeg og Mette som observert, men det er ikke alltid vi kan ha det. Så det er ganske krevende å gjøre de to tingene samtidig, men du får jo trening etter hvert, og du blir mer kjent med formen, elevene blir mer trygge på formen, du trenger kanskje ikke samtalen gå mer av seg selv og sånn, hvis du har hatt det flere ganger. Har vi fått definert hva BNP er? Noen som kan ta en definisjon på det? Karen? Ja, bruttonasjonalprodukt. Jeg synes det er en fin måte å vurdere muntlig på, i stedet for bare framføringer hele tiden. Og det er også alternativ til å sitte i timen og rekke opp hånda, for det er ikke så mange som gjør. Det blir litt sånn, man gidder ikke eller tør ikke. På fagsamtalen så må man delta, fordi man vet man får karakter, og man vet hva man blir vurdert i. Etter fagsamtalen vurderer de to lærerne elevenes måloppnåelse. David har jo veldig mange innlegg. Ja. Og særlig det første innlegget han hadde, der får han jo vist mye allerede der. Han definerer begrepene, han ser sammenhenger med de, han viser at han på en måte har kontroll på tema da. Ja. Petter da. Petter, ja. Stort sett bruker han fagkunnskap, fagbegrep. Av og til kan det kanskje bli en del eksempler som blir litt løsrevet fra akkurat fagstoffet, da. Men samtidig er han jo flink til å bruke eksempler også. Det er ikke sant at han bruker hverdagseksempler egentlig, for å gjøre ting litt nært og forståelig. Han nå kunne jo brukt kildene. Han nevner jo til og med at han har et eller annet fra en statistikk, men nevner ikke hvilken. Så det er noe alle må få i oppgave å jobbe videre med, det med kilder. Ja, det med kilder. Den vurderingsformen jeg liker best er jo å få en muntlig tilbakemelding.
bare setter meg ned med læreren, og hun eller han forteller meg hva det er jeg burde jobbe litt mer med, og hva det er jeg god på. Du hadde veldig godt innledningsinnlegg, der du snakker både om levestandard og definerer flere begrep. Bare en tallkarakter sier meg ingenting, bortsett fra at hvis jeg får en femmer, så det liksom, ja, det bra. Men det, jeg vet jo ikke hva jeg skal gjøre for å få en sekser. Og en kommentar blir ofte litt sånn kort, og når du sitter og skal skrive kommentarer til 30 elever, så blir det bare sånn, jeg blir ikke så klok på det heller. Men å ha en samtale med læreren er veldig greit. Men det er noe du kan jobbe litt mer med enda, og få fram enda mer refleksjoner og sammenhenger. Knytte ulike deler av pensum sammen. Det er veldig greit å ha alle de vurderingskriteriene, den lista, å forholde seg til når jeg får vurderingen. Og hvis jeg får en 4, og jeg var helt sikker på at jeg skulle få 5, så kan jeg spørre hva er det her jeg ikke har gjort som gjør at jeg får en 4 i stedet for 5. Så kan jeg bare peke og si at den der må du jobbe mer med. Og så jobber jeg mer med den, så får jeg 5. Eller 6. Neste gang. Jeg liker best når jeg får sånn muntlig vurdering. Eller sånn som hun gjorde nå med meg, at hun setter seg ned og prater med meg og begrunner hvorfor jeg fikk den karakteren jeg fikk. Og at hun ser på kriteriene, det og det gjorde du ikke, det kan du gjøre mer for å vippe høyre opp. Og at hun liksom forklarer hvorfor jeg fikk den karakteren jeg fikk. Da har du noe å tenke på til neste gang også. Hvis du ser på kriteriene, da er det noe du synes du fikk til? Vi har jo snakket om at for å få en middels måloppnåelse her, så må du bruke fagbegrep. Og da har vi på en måte snakket om det i forkant, og da er det mye lettere å ta det opp igjen i tilbakemeldingen til eleven etterpå, at gjorde du det? Og så ser vi på en måte litt begge to at nei, det gjorde du kanskje ikke. Da ble det ikke den karakteren. Så man føler seg tryggere på vurderingen da, for at du kommer mer i en dialog med eleven. Det blir ikke så mye at jeg bare setter en dom, men det er en prosess som vi begge er med på. På grunn av de punktene læreren har, så kunne hun fortelle til meg veldig enkelt hva jeg ikke klarte, eller hvor jeg ikke gikk helt opp da. Så jeg fikk da 5, og fikk da beskjed om å jobbe litt mer med å holde meg innenfor tema, for noen ganger så lot jeg det gå litt langt og ha litt ville eksempler. Så da klarte jeg ikke nå helt opp på det kompetansemålet, og da er det noe jeg skal jobbe med til neste gang. Til neste fagsamtale så kan jeg vel bare lese kriteriene enda bedre, og jobbe mer med det å kunne bakgrunnsstoff, sånn at du føler at du kan si flere ting oftere.